på här, rulla bandet, ching chong, är man live ute i salongen då, vinka till publiken, hej hej. Vi är alltså inne i allra heligaste nu, precis som min farfar alltid sa när han gick i kyrkan. Här har vi alltså säkring, här har vi, ja, sålt lite, vi har sålt av lite säkringar, det är tomt ser ni, det gör ingenting. Säkringar, det är liksom, det har vi så det räcker så att säga. Här har vi ett tillskåp, ser ni? Här är alltså, här har vi till utomhusbelysningen. Det är i forsen och så vidare, ser ni? Slå på, slå av, slå på. Det är väldigt enkelt, fungerar av sig själv i princip. Här har vi det, en gammal säkring, den är inte alls viktig. Den går nog i, på sin höjd till ett par toaletter, tror jag, nere på i källaren då, så att kan vi egentligen nästan slä... Jaha, hallå? Vad är... Vem är... Ja, det var jag. Okej, ska vi se. Var har vi den? Så gör vi med den. Okej. Liten fallet. Det är okej, det är okej. Vi tar igen. Här har vi nästa nummer, mina damer här. Slå på den så kommer killarna igång. Och då är det väl bra att sätta sprätt alltså. Vad säger vi? Showtime! And now. Walmans is proud to present the celebration of a lifetime featuring the Wow Boys. Put your loving hand out, baby. I'm begging. Mine damer og herrer, velkommen tilbake til 60-tallet. Det dere hørte nå var nemlig originalversjonen av Beggin fra 1967. Og nå, folkens, nå har vi kommet til den delen av kvelden hvor det ikke lenger er oss på scenen som står i fokus, men dere ute blant publikum. Helt riktig, Erik. Det er jo nesten blitt en tradisjon at folk kommer hit til Valmans for å feire ting. Folk kommer hit og feirer bursdager. Namsdager. Utrykningslag, de kommer for å feire bryllupsdager, skilsmisser, feire nytt marsvin. I denne anledning så har vi lyst til å synge noen sanger fra den tiden før jeg ble født. Men først så vil vi sjekke hvordan stemningen egentlig er her inne. Oh yes, fint å høre. Nå er det så at jeg skal lære dere et gammelt valmannstrikk, så hvis alle tar opp den hvite servietten. Da tar vi tak i det venstre hjørnet. Armen godt over hodet, og så gjør vi slik. Wow, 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 Chris!
wait a minute, just one minute. Oh my, herregud. You're Magnus. Yes, Barry. You said to me that all these Norwegian Vikings here know how to drink and they know how to party. Yes! Woo! You're Magnus from Trondheim, mine damer og herrer. Oh, yeah. Yes. Thank you. Okay, you said to me, what was it? It was at that Norspeil. Norspeil. Yes. Yes. You said to me, what was it? Every Norwegian likes to drink karsk. Karsk. Okay. No? Okay. Number two, every Norwegian loves Rosenborg. Yep. Oh, nah. Number three, you bought me this CD for my birthday. Every Norwegian loves Day-Day-Air. Yes! Beatles spilt aldri så vakkert som Vinsen på kaja. Jon Magnus! Jon Magnus! Hei! Du! Du kan ikke andre, ikke? Bare en liten ting. Ja? Går det bra? Bra! Ja. Går det bra? Ja. Så fint. Du! Jeg bare tenkte på en ting, for nå er det, altså, nå er det fredagskveld her, ikke sant? Fredagskveld og ungdomstid. Ja, ja, ja. Veldig bra. Og da skal du komme med disse her trøndergreiene dine, ikke sant? Yes! Ja, jeg vet ikke om du har lagt merke til det, på en måte. Oss i resten av Norge, vi synes det litt slitsomt. Jo, vi gjør det, men det jeg tenkte da, at vi kunne gjøre noe som litt hyggelig, som alle på en måte kan være med på. Vi tar litt sånn allsang på noen gamle sørlandsviser. Litt sånn. Husene sitter med tean i tanga, og jenta mi bor på en kjærrigga. Nå skal vi være med og syng. Nå skal vi syng med. Nei. Kristian, ja. Vi gjør en avtale. Okay. Kjapp en. Hvis jeg dropper trønderokken i dag, så dropper du sørlandskipsen, ok? Ja, ok, greit. Bare for i dag. Ja, det er grei avtale. Great. Barry, okay. Hvor var vi? Sorry. Dere to også. Ok, I have one more question for you lovely ladies out there. Do you girls want to see Jon Magnus swing his thing? We're talking about this thing. Okay, Jon Magnus, I think it's time to show these beautiful people here at Vamos Oslo how we're gonna swing that thing around, baby, and you're gonna scream! Okay, now it's your turn, and I wanna hear everyone scream after three, one, two, three! Oh, what a night, late December back in 63. Special time for me, 'cause I remember what a night. Yeah. Oh, what a night. You know I didn't even know your name, but I was never gonna be the same. What a lady, what a night. Oh, I got a funny feeling when you walk. Nå synes faktisk jeg at det ble litt mye her. Barry. Ok. Og Barry, han er fra Wales, og jeg har vært litt for lenge
kompis med meg, tror jeg. Folkens, det er mange som har kommet hit i dag for å feire noen ting på Valmanns. Og det setter vi utrolig stor pris på. Og akkurat nå på klokkeslettet så har det seg sånn at våre søstersalonger i Stockholm og København også har kommet tre punkter på kvelden hvor de feirer sine jubilerende gjester. Før vi skal gjøre ære på våre, så skal vi over internett sjekke stemninga til svenskene og danskene. Og for å hjelpe oss med det, så har vi med et eget kamerateam. Gi en varm applaus til Christian Hunt og Sonny! Det var kanskje ikke den varmeste applausen vi har kommet med i dag, folkens. Christian Hunt og Sonny! Der ja! Da har jeg akkurat fått på øret at vi live over internett med vår søstersalong i sirkusbygningen i Kongens by, København. Der skal vi se, har vi Karsten der? Karsten, hører du meg? God aften, Oslo, og riktig hjertelig velkommen til cirkusbygningen her i København. Yes. Som vi kan se, så har vi et riktig stort og veloplagt publikum herinde. Aha, ja. Hvad så, Valmand? Skal vi lade dem høre det? Oj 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 oj, det ser veldig bra ut, Karsten. Ja, sådan lyder det her i København. Vi har en fin aften. Hvordan står det til i Oslo? Vi har ikke så værst vi heller, eller hva, folkens? Det lyder super vildt deroppe. Oh yes, vi har hele DDE-fanklubb her i dag. Yes, hvis du bare holder linja litt, så skal vi se om vi klarer å få tak i Stockholm og Teatergata 3. Og der skal vi ha... Alle hender opp i luften! Der har vi Johanna. Hører du meg, Johanna? Tjenere, Godin! Gud, vad kul att vi kan prata så här! God kväll, ja! Rena science fiction, alltså. Ja, ja, ja. Här i Stockholm är allting helt underbart, som ni märker. Ja. Vi har firat Gunnar här ikväll. Okay. Han har gått i pension och han har friat till sin kära. Nej. Hurra för Gunnar! Hurra för Gunnar! Vi kommer nu att ta trampen på Valmans salong i Stockholm. Ska ni höra? Ja. Valmans Stockholm, är ni klara? Skål, allesammen! Skål! Tusen takk, Johanna. Tusen takk, Karsten. Takk til deg, Sonny. Ja, takk, takk, takk. Det så ut som det var ganske bra stemning, både i Stockholm og i København i kveld. Og vi skal fortsette her i Oslo med vår feiring. Barry Jodd! Hey! Skaptrønder. Jo, Magnus. Nå skal vi. Okay, we're gonna go to this table right here. Right, hvem er, let me see, hvem er Liv og Stig? Dere, mine damer og herrer, de fyller år i dag. Gratulerer med dagen! Come on, Christian, you can follow me. Vi skal til bord oppå 30 hylla, som vi kaller det. Vi skal til bord 37. Så jeg bare slipper forbi. Skal jeg hente opp servietten dine først, kanskje? Vær så god. Spill pent i kamera. Skal vi se, der har vi Aril og Marit. These two. Dere er her og feirer at dere har vært gift i 40 år. Gratulerer med dagen! Yes! Yes! Christian, you can follow me. We are going upstairs. Vi skal nå trekke oss litt høyere opp i høyden. Vi skal nemlig trekke oss opp til det vi kaller for 490-hylla. Og der har vi et bord. Det er da første sofaen jeg kommer til å komme opp til her. Og da har vi jo Turid. Der har vi jo Turid. Nå må du spille pent i kamera. Og Turid er nemlig her og feirer at hun fyller 50 år! Skulle man ikke tro. Og ikke nok med det, så har vi flere feiringer. Da har vi på bord 499, så har vi han Adrian som feirer 29 år! På bordet 48, så sitter det altså da mandagsdamene som er å feire ettårsdag. Yes! Og så synes jeg at vi skal gi en ekstra applaus til Elisabeth og Øyvind som feirer 40 års bryllupsdag på 496-497! Gratulerer alle sammen. Men jo, Magnus, jeg hørte du hadde en liten ekstra. Jeg synes atomkrig er for jævlig, men at høsten kan være fin. Jon Magnus! Hva? Hei! Du, nå har vi en avtale der, det er greien. Vent litt, hvordan kamera er det? Og det her er kamera, ja? Ja, riktig. Åja, hvem er du? Nei, det her ble bare tull. Sorry, altså. Jeg synes atomkrig er for... Men du, vi hadde en avtale med det er greiene. Åja, men det er Åge Alexander. Ja, men det går for det samme. Åja, ok. Og det vet du veldig godt. Ups, sorry. Vi har en... Unnskyld til du og Ola.
Vi har en feiring til, folkens. Vi har en sist, men ikke minst. Og ja, nå skal vi ned en sånn i. Bare følg etter. Are you with me, Christian? Her nemlig på bord 38, så har vi de flotteste samlinga av flotte damer. Og her har vi nemlig jo Kari. Er det du det? Er det du? Her har vi jo Kari. Smil til kamera. Kari, hun er nemlig her på Valmanns sammen med oss i dag, og sammen med venninnegjengen, er det? Og de har stasset seg opp og tar seg en fest her også, ja. Og de feirer at Kari, hun har blitt 75 år! Yes! Woo! Kari, fordi du skjønner det at jeg feirer også 75-årsdagen min her på Valmanns. Og det var veldig trivelig. Og fordi du er så flott som du er, så skal du få en ekstra gave av oss guttene i hvit smoking i dag. Han er tullingen som går bak der med krøllet håret. Han kan du få ta med deg hjem. Så blir vi kvitten. Og så skal du få en sang. Og da vil jeg så lightere i været, folkens, for Kari som feirer 75 år. Ok? My eyes adored you. Though I never laid a hand on you, my eyes adored you. Like a million miles away from me, you couldn't see how I adored you. So close and yet so far. My eyes adored you. Though I never laid a hand on you, my eyes adored you. Like a million miles away from me, you couldn't see how I adored you. So close, so close, and yet so far. Cody Forgets! Since just a little bit longer. If we have another dance here, just one more. One more time. True love takes a lot of trying. Oh, I'm crying. Let's hang on to what we've got. Don't let go, girl. We've got a lot. Got a lot of love between us. Hang on, hang on, hang on to what we've got. You said you're gonna. But somehow I get through. So don't you worry about me. Bye, bye, baby. Baby, goodbye. Bye, baby, baby. Bye, bye, bye. Bye, bye, baby. Don't make me cry. Bye, baby, baby. Bye, bye. I would love you, but why begin it? 'Cause there ain't any future. Bye.
for et publikum! Si meg en ting, folkens. Har vi det bra? Altså, har vi det bra? Skal vi synge en sang til? Ok, men jeg synes at vi skal roe oss ned litt. Og så foreslår jeg at vi dedikerer de neste låta til alle de flotte damene vi har i salen i dag. Ja, ikke bare hun Kari, men alle sammen. Da skal vi guttene løfte opp glassene våre. Skåle for dem. Jeg er bare til dere. Ring only for this moment. Christian Larsen. And what did you think I would do at this moment? When you're standing before me with tears in your eyes, trying to tell me that you have found you another, you just don't love me no more. And what did you think I would say at this moment, when I'm faced with the knowledge that you just don't love me? Did you think I would curse you or say things to hurt you? If you just don't love me no more, did you think I would hate you or raise my hands to you? Oh, come on, you know me too well. And how could I hurt you? And darling, I love you, and you know, and you know that I would never hurt you. Moment, if you just stay, I'd subtract 20 years from my life. I'd fall down on my knees, I'd kiss the ground that you walk on. If I could just